Fredag 7. mars, da det vår regiondag under VM på ski. Det gleder vi oss masse til, og håper jo selvsagt at innbyggere fra regionen vår da tar turen til Trondheim. Vi får vist fram lokale kulturinnslag, lokale idrettsungdommer som skal være medaljedelere, og det blir stas. Og så det selvfølgelig enda en stor sjanse for å fremme mat fra Røros, og den skal brukes. Den skal brukes i den forbindelse også. I tillegg så går jo regionen vår inn som partnere i Gauldalstunet, og håper å få løftet fram regionens fristelser og reiseliv og snøsikkerhet og sånt også gjennom det, gjennom hele VM-arrangementet. Hva gleder du deg mest til når det gjelder VM på ski? Nei, hva skal jeg si da? Du bør jo si stor bakke damer nå. Ja, men det blir jo kjempebra. Ja. Men altså, jeg tror det bare blir en stor folkefest. Men vi er jo litt bortskjemt nesten, vet du, fra Røros i siden i hvert fall. Det var VM med unnkjøring like før, Røros-Martland like før, og så runder vi liksom av en del måned med VM på ski. Så det her blir litt av en vinter.